Constable Saint. Thomas Hall. Lettläst för Bertelsen. Fan, dåligt touchdown. Så har du kontroll på. Ja, nok i kraft i den.
mot Niamøyr. Så får vi gule kortet. For sent igjen, har en tøff stempling på Sovjet. Tror det, så ute av neste kamp for Søren. Statistikken, som jeg heller ikke tror det helt riktig. Men derfor, vi ser på det neste gang. En avblåsning. Det oppstykket her nå, men han har ikke sett sett i gang hurtig. Samuelsen vinner, og så sklir Diarra. Situasjoner. Dette jo den første situasjonen som Isnes var irritert på. Så kom situasjon nummer to. Her ser vi Eskesen, som Stengela mener borti den. Det han dytter på ballen, det mener også Jørgen Isnes. Og det jo disse to situasjonene som gjør at det koker over for første gule. Og så blir det gult nummer to, kun sekunder etterpå. En grunn at de har tatt treneren til Godset sitter der. Vi har fått to spillerbytter her. Tenk på da Silla Dali, som en veldig spennende spiller. Vesterøn også innpå. Det er Thomasson. Så fått det på Bent Sørmo, så det var faktisk et trippelbytte. Det er han. Høyre wingback. Da mener Tvilsvik og Thomasson som gikk av. Ballen inn, og